Kronen. Gängligt håll där är en väldig rev. Född Lagos Jonsson med 75 Mustang, född i kar. Bilen ble byggd i 78, Anders Strom. Jeg hadde bildet der på gutteroppet da når jeg var litt litt unge. Dette her jo svenske historie av annen verden. Yngve Solberg hadde vel også det eneste draget på 6 sekunder i går. Yngve Solberg også hadde opp holder i AA Dragster. Så følger vi kval 4. Vi har frokost. Handicap Racing. Ser da noen som har fornuftig å holde på øra her, det godt. Det her bråker. Jeg har unger som pakker det i døra deres. Veldig fornuftig. Vi skal gjøre hva vi sier nå. Ja. Sex, 66 for høyre bane var ikke fullt så heldig, der skjedde det.